Da vi over I Warfighting Department. Jeg blitt utfordret på å holde et foredrag om FOHs rolle I Odyssey Dawn og Operation Unified Protector. Og da kommer det fra vårt perspektiv. Nå har vi hørt det problematiserende perspektiv, vi har hørt det akademiske perspektiv, vi har også hørt det politiske perspektiv. Nå kommer det sånn som jeg og vi på FOH opplever det, og så vil det komme to foredrag til, som da henholdsvis går på opplevelsen til de som satt I KOK 5, I Red Card Team, og deretter detasjementssjefens opplevelse. Temaet nå I ettermiddag Norges bidrag. Hvordan og med hvilken innflytelse? Vi, altså FOH, utfordres I forhold til følgende problemstillinger. Hvorfor reagerte Norge så hurtig? Hvorfor vi blant de mest foroverlente tidlig I konflikten? Hva norsk tenkning og innflytelse på de operasjonelle og strategiske nivåene, da selvfølgelig sett fra et militært perspektiv? Har vi, eller hadde vi en ambisjon om å ha innflytelse utover det utøvende nivå? Hva var FOHs rolle I gjennomføringen av operasjonene? Major Dragsnes problematiserte på en fin måte rundt dette her I går. Jeg vil peke på noen momenter som kanskje vil balansere hans refleksjoner litt, samtidig som jeg veldig enig med han I mange av de han også trakk opp. Litt om FOHs rolle. I henhold til forsvarssjefens direktiv for operativ virksomhet, FDO, har FOH ansvar for å planlegge og gjennomføre operasjoner med tildelte styrker for å oppnå de militærstrategiske målsetninger som nedfelt I iverksettingsordre fra forsvarssjefen. For operasjoner og øvelser I utlandet har sjef FOH ansvar for deployering, understøttelse og redeployering av avgitte norske styrkebidrag, samt å påse at norske styrker nyttes I tråd med de forutsetninger, pålegg og begrensninger som lagt av norske politiske og militære myndigheter og som meddelt ved kommandooverføring. FOH utøver normalt administrativ kontroll og har selv operativ kommando over styrkebidrag som avgitt til alliert styrkesjef. Slik forholdt det seg også I forbindelse med deltakelsen I Odyssey Dawn og etter hvert I forhold til Unified Protector. Etter at GIL hadde satt opp styrken og meldt den klar til forsvarssjefen ble styrken overført til FOH og underlagt sjef FOHs kommando. FOH overførte styrken til amerikansk kommando 23. mars til Odyssey Dawn og videre til NATO 29. mars og da Unified Protector. Styrken ble tilbakelevert til GIL 1. august. Parallelt satte FOH opp sine liaison-team som fikk I oppgave å ivareta sjef FOHs interesse og ansvar mot USA og NATO. Henholdsvis I Ramstein til å begynne med, frem til ca. 30. mars, og fra 31. mars I KOG 5 I Poggio Renatico I Italia og hovedkvarteret I Napoli Unified Protector. Den arabiske våren kom som en overraskelse. Det utenkelige ble etter hvert tenkelig, nemlig at diktatorene ville falle. Tunisia, Egypt og Libya utviklet seg alle ulikt. I Libya valgte Oberst Gaddafi å snu våpen og maktapparatet mot egen befolkning, noe han for så vidt hadde forberedt seg på I 40 år etter han selv tok makten på 60-tallet. Både I Tripoli og etter hvert når det ble klart at det etablerte seg en motstandsbevegelse med tyngdepunkt I Benghazi og I den østlige delen av Libya, så valgte han altså å angripe eget folk. Spørsmålet ble om verden kunne sitte og se på et nytt mulig folkemord I Afrika. Hva med intensjonen I konseptet om responsibility to protect, som FN implementerte etter World Summit I 2005, spørsmålstegn? Flyktninger hopet seg opp på grensestasjoner mellom Libya, Egypt og Tunisia. Hvor skulle de ta veien? Mediefokuset var meget høyt, Al Jazeera en sentral rolle I så henseende. Noe måtte øyensynlig skje. En rekke land samlet seg etter hvert om to FN-resolusjoner, 1970 og 73, som vi har hørt om allerede. FN besluttet å involvere seg militært I beskyttelse av det libyske folk mot egne styresmakter med alle midler, unntatt bakkestyrker. 26. februar vedtar altså Sikkerhetsrådet forslaget fra Frankrike, Tyskland, UK og USA I resolusjon 1970, som senere ble basis for FN-resolusjon 1973. Resolusjon 1970 ble vedtatt under kapittel 7 og paragraf 41 av FN-charteret. Dette åpner for at FN senere kan sette makt bak kravene I resolusjonen 1970. 17. mars kommer så resolusjon 1973 etter forslag fra Libanon, sponset og også da fra Frankrike og UK. Resolusjonen ble vedtatt med, mens Brasil, Tyskland, India og to av P5-landene, Kina og Russland, avstod fra å stemme. Det jo interessant å merke seg at det BRIC-countries den ene leiren, og som påpekt før lunsj,
Russland, Tyskland er også en speciell akse. I 1973 gir det legale grunnlaget for en militær intervensjon mot Libyas i forhold til Libyas borgerkrig. Resolusjonen forlanger øyeblikkelig våpenhvile, etablerer en no-fly zone og gir åpning for å bruke alle nødvendige midler unntatt invasjon på bakken, som sagt, for å beskytte den sivile befolkningen i Libya. I tillegg så hadde vi da fra 1970 våpenblokaden og den humanitære hjelp. Legalt, moralsk og politisk og militært er prinsippet som legges til grunn responsibility to protect. Hensikten var ikke å bombe på plass demokrati eller å ta Gaddafis skalp. Hensikten var å beskytte sivilbefolkningen, hindre våpensmugling og svekke Gaddafi-regimens evne vilje til å påføre egen befolkning død og lidelse. Dette danner grunnlaget for det norske militære perspektivet i det videre forløpet med hensyn til FOHs føringer til norske styrkesjefer og liaisoner avgitt til USA og NATO. Det samme prinsippet gjaldt i de strategiske og operasjonelle sammenhengene hvor Norge kunne påvirke operasjonenes gang. Oppsummert er utviklingen fra dag til dag slik som fremkommer her, og det er en rekke event som skjer raskt og med økende tempo fra 21. februar, når libyske representanter til FN faktisk foreslår no-fly zone selv, til vi står der med det første oppdraget, så tar av kvelden 24. og utføres inn i natten 25. Planleggingen av styrkebidraget til støtte for FN-resolusjonen startet dagen etter vedtaket i Sikkerhetsrådet, altså da han snakket om 1973. FOH fikk politiske og militære føringer på at Norge skulle bidra med 6 F-16 i løpet av kvelden og formiddagen 18. og 19. mars. Jeg tror vi trygt kan si at vi ble tatt på senga. Normalt sett bruker man noen måneder for å utarbeide ordre og planverk samt forberedelse til deployering. I denne operasjonen klarte Forsvaret å deployere styrkebidraget i løpet av en helg. Gikk mer enn 100 timer fra man fikk iverksettingsordre for å deployere en styrke på 6 F-16, 150 mannskaper, samt medfølgende utstyr til man tok av med kurs for Sør-Europa. Det gikk faktisk så fort at når flyene tok av fra Bodø, var det fortsatt ikke sikkert hvilken base de skulle lande på. Og jeg følte meg litt som Harald Heidesteen junior, da etter jeg hadde vært i NRK og forklart strålende at vi hadde landet på Kreta, og da stod flyene på Sardinia. Det var litt sånn sjelesettende opplevelse. Så det var dynamisk. Det er selvfølgelig ikke FH sin ære at reaksjonstiden var så ekstremt rask med hele forsvaret generelt og luftforsvaret spesielt. Som tidligere skvadronsjef for 35-skvadronen, så må jeg jo da fremheve også de norske 37 J-flyene fra 35-skvadronen, som gjorde en formidabel innsats gjennom hele operasjonen for å sørge for at kampflybidraget hadde nok materiell, og da først og fremst bombe. Jeg vil gå så langt og si at uten innsatsen til 3-5-skadron er en effektiv logistikkoperasjon, og logistikkens betydning ville ikke vært mulig å gjennomføre deployering og de norske kampflyoperasjonene på den måten de ble gjennomført på. Det skal vi ikke glemme. Når en styrke skal deployere til internasjonal oppdrag, er det viktig at kommandoforholdene er ryddige. Jeg har vært inne på det så vidt. Når F-16-styrken var klar til å deployere, til meldte generalinspektøren for styrken klar til forsvarssjefen. Forsvarssjefen overførte kommando til sjef FOH. Sjef FOH beholdt kommando over styrken til den hadde deployert, kom på plass, fått det viktigste utstyr opp og gå, og meldte seg selv klar, samt at vi fikk kongelig res på plass den 23. mars. Da overførte sjef FOH operativ kontroll til sjef Operation Odyssey Dawn, og 29. mars videre til NATO og generalløytnant Charles Bouchard, som kommer senere i dag, som da var sjefen for Unified Protector. Etter dette tidspunkt har FOH operativ kommando og fører operativ kontroll med bruken av styrken. Hva var så vår tolkning og forståelse av mandatet for Sikkerhetsrådets beslutning? Hvordan var jo tredel selvfølgelig? Beskytte sivilbefolkningen, etablere no-fly zone og etablere en embargo. De to siste oppgavene er rimelig enkle å gjennomføre med militære midler, men den første er meget utfordrende. Hvem er sivilbefolkningen, og hvor passer opprørene inn i dette? Forholdet til opprørene ble viktig for FOH å få avklart på et tidlig tidspunkt. Hva hvis opprørene begynte å angripe sivile? Det var samtidig viktig for NATO at alliansen ikke fremstod som Rebel Air Force.
Man kan jo i ettertid spørre seg hvorvidt dette ble det etterlatte inntrykket i det offentlige rom, men fra FOHs side mener vi å ha et ryddig forhold til dette i hele vårt engasjement. Som vi alle har sett på TV-skjermene her hjemme, var fronten og skillene mellom sivile, opprørere og Gaddafi-lojale styrker meget vekslende. I tillegg forstod Gaddafi raskt at han måtte blande sine styrker inn i det sivile bildet, noe som skapte en meget utfordrende jobb i targeting-prosesset, og for våre flygere ikke minst, når de var gitt tasking som innebatt det som kalles dynamic targeting, eller tilfeldig oppdukkende militære mål. Hvem og hva var det de så, og som de kunne engasjere, en meget vanskelig oppgave. For Norges del ble det derfor avgjørende at vi forholdt oss strengt til det mandat som var gitt av FN hele veien i vår deltakelse med kampfly over Libya. FOH ga føringer om en nulltoleranse i forhold til skade på uskyldige sivile på bakken, gode og nøyaktige vurderinger av ringskader og behov for positiv identifisering av mål var tunge føringer for FOH i planleggingen og i utførelse av oppdrag. Var man i tvil, så var man ikke lenger i tvil. Mål skulle ikke engasjeres. For å kunne ivareta sjef FOHs oppdrag i forhold til Forsvarets direktiv for operativ virksomhet, måtte også vi i FOH ha en klar tanke om hvor tyngdepunktene for de ulike aktørene lå. Dette for å kunne ha en klar oppfatning om risiko og utfordring i forhold til de krevende målvurderinger som skulle komme utover våren og sommeren. Spesielt etter hvert som Unified Protector skiftet sitt modus fra å avskjære og engasjere fremrykkende Gaddafi-lojale styrker med Ajabadi og Benghazi, til å drive en luftkampanje mot Gaddafis evne og vilje til å angripe egen sivilbefolkning. Dette innebar mål i storbyene, militære lagre, militære oppmarsjområder, kommando- og kontrollstruktur, det vil si igjen hans evne til å gi ordre og retningslinjer til egne styrker. En fortsatt kampanje rettet mot oppdukkende mål ville blitt en katt og mus affære uten en avslutning i sikte, altså en war of attrition, og det kunne godt hende at vi hadde holdt på med fremdeles. I første del av operasjonen brukte vi mye tid i FOH for å gå systematisk gjennom alle forhold rundt det å sende styrker ut i skarpe operasjoner med spesiell fokus på det vi var ansvarlig for. For det første var det viktig å sette seg godt inn i operasjonsplaner og engasjementsregler for å kunne gi faglige anbefalinger til militærstrategisk nivå i forhold til om dette er i forhold til politiske intensjoner og føringer. Videre var det viktig å sørge for at styrken ble brukt i henhold til folkeretten, FN-resolusjonene og norske politiske føringer. Selv om Norge ikke hadde meldt inn noen forbehold i forhold til NATOs operasjonskonsept og engasjementsregler, var det viktig for oss som ledelse i FOH å danne seg et godt mentalt bilde for hva som ligger innenfor det vi vil kalle norsk tradisjon i skarpe operasjoner. Så vi hadde ikke caveats, men vi hadde egne caveats. Jeg var helt sikker på at feilskjær fra vår side, det vil si tildeling av et feilmål til et norsk F-16 med drap av uskyldig og ødeleggelse av sivil i hermet av uskyldig infrastruktur, ville blitt katastrofalt med tanke på norsk videre deltakelse og for Unified Protector. Denne realiseringen innebar strenge krav i hele ledelseslinjen nasjonalt og til vurderingene rundt vanskelige mål som Norge ble bedt om å ta ansvaret på vegne av NATO. Railcard Team og liaison-offiser var vårt hjelpemiddel for at norske føringer ble fulgt. De hadde føringer for å ha en god kommunikasjon hjemover i problemstillinger som kunne anses å være i grenseland for det akseptable eller som utfordret vår nulltoleranse i forhold til sivile tap rundt de målene vi bombet, altså en intensjonsbasert ledelsesform. God kommunikasjon med og kjennskap til medlemmene i Redcard Team, liaison team og detasjementsjef er her helt avgjørende. Heldigvis kjente jeg alle sammen personlig, jeg visste hva de stod for, og visste hva de anbefalte meg. Oberstløytnant Nordskog vil komme tilbake med mer om dette i sitt foredrag. Redcard-teamet bestod av en seniorrepresentant fra FOH med jagerflybakgrunn, FOHs militærjurist og unit-reps fra F-16-skvadronene. De satt i KOP 5. I tillegg hadde vi senior-stabsoffiser i hovedkvarteret i Napoli hos general Bouchard, hvor vi fikk et intimt og godt forhold til han utover i prosessen. Initielt var operasjonen i Libya ivaretatt av en koalisjon ledet av USA.
Odyssey Dawn og ble ledet fra Ramstein I Tyskland. Her var kommando og kontroll og støtteressurser på plass, og alt virket fra dag 1. Det ble relativt tidlig klart at amerikanerne ikke ønsket å lede denne operasjonen og ønsket å overføre ansvar til NATO. Det var et spill på høyt nivå I forhold til når ansvar skulle og kunne overføres til NATO. Det ingen hemmelighet at det ble stilt spørsmålstegn til NATOs evne til å lede en slik operasjon. FOHs militærfaglige anbefaling til militærpolitisk nivå var at det ikke ble gjennomført en kommandooverføring på dette tidspunkt. I frykt for dette kunne føre til en operasjonell pause I en kritisk fase av operasjonene, og så Gaddafi sto og banket på døra av Jabadia og Benghazi. Og vi var rimelig sikre på at Jabadia kom til fallet på det tidspunktet. Samme tilrådninger ble gitt fra rekke land I koalisjonen, men tilrådningen ble ikke tatt til følge, og kommandoen ble overført til NATO de siste dagene I mars. Dette førte umiddelbart til at trykket og effektiviteten I de offensive operasjonene ble drastisk redusert, hovedsakelig fordi NATO ikke var forberedt på å lede offensive luftoperasjoner. Dette påvirket bakkesituasjonen sterkt I Gaddafi-styrkenes favør. Etter hvert klarte NATO å få initiativet og fokuserte sine operasjoner, mye takket være generalløytnant Bouchards gode lederskap og fokus I operasjonen. Som sagt FOHs oppgave beskrevet I forsvarssjefens direktiv for operativ virksomhet. Fra vi overtok styrken 21. mars til oppdraget slutt 1. august hadde vi fokus på deployeringen og understøttelsen, som sagt. Det handlet om å ha kontroll med og innsikt I de viktigste prosessene, og da først og fremst målutvelgelsesprosessene, samt mulighet til å påvirke disse prosessene. Her det dog samtidig viktig å stoppe opp og huske på at operativ kontroll over styrken overført til NATO under generalløytnant Charlie Bouchard, ledelse I Napoli, og dermed norsk påvirkning på operasjonen begrenset. Vi kan kontrollere, men vi har begrenset påvirkning fra det tidspunkt. For meg ble det derfor viktig å møte general Bouchard tidlig for å få et inntrykk av hans strategi, soliditet og lederstil. Var dette en mann vi kunne stole på, og hadde han en klar strategi? Jeg besøkte Napoli 15. april. Dette var et meget viktig møte som innga til tillit og forståelse. Noe som dannet en god basis for de vurderinger og klarsignaler jeg etter hvert ga fra FOHs side med hensyn til mål som måtte vurderes spesielt. Som en konsekvens av møtet med Bouchard fikk jeg inntrykk av at vår liaison samtidig fikk en god og direkte dialog med alle de viktige spillerne I Napoli, og med Bouchard inkludert. Det varte vi helt til vi terminerte. Dette var utrolig viktig I de vanskelige prosessene som skulle følge utover våren og sommeren. Tilgang til Bouchard var også viktig med tanke på det arbeidet vår Red Card-holder gjorde I KOK 5, og som de utførte I lamme unit-repper fra F-16-miljøet, med tanke på å forstå det bakenforliggende rasjonale på de ulike målene. Og her fikk vi god innsikt. En annen suksessfaktor for oss var de korte og direkte linjene mellom norske stabsarbeidere og tilbake igjen til ledelsen I FOH. Jeg gikk I 4 måneder med NSK, altså hemmelig telefon, I lomma. Så det var en 24-7-opplevelse. Dersom de mål oppdrag vår fly ble anmodet om å engasjere, ble vurdert til å komme I konflikt med mandat I resolusjon 1973, eventuelle nasjonale begrensninger og kunne innebære fare for collateral damage, så var stående ordre å ringe hjem og diskutere saken. Dette var et arbeid jeg tror vi har høstet stor respekt for I NATO-sammenheng etterpå. Og operasjonelle påvirkning kunne dog allikevel I hovedsak kun utføres som ja eller nei beslutninger gitt kommandosystemet. Men at noen merket seg Norges holdning og innspill hevet over enhver tvil etter hvert som operasjonen skrev fram. Plansjen viser hvordan kommando og kontroll blir utøvd I forbindelse med disse to operasjonene. Prinsipielt akkurat det samme, og det viser også hvor vi satte inn våre kontrollfunksjoner. Og den litt annerledes enn Dragsnes hvis det går. Det altså en pil inn I Joint Force Command og ikke på ACC Tyrkia. ACC Tyrkia fungerte ikke. Der slapp vi ikke inn. Sjefen på ACC, amerikansk stressstjerne, tok etter hvert sin kjernestab og dro til KOK 5. Og sa adjø til Tyrkia. Tyrkia viktig å ha med I NATO, men de hadde også en ambisjon på et tidspunkt, mest sannsynlig, å ha vetorett på hvilke mål som skulle engasjeres under konflikten. Uakseptabelt.
militært handlingsmønster. Hvorfor reagerte Norge så hurtig? Vel, det kan jo diskuteres om vi gjorde når vi har sett på tidsaksen tidligere. Men det er jo selvfølgelig hevet over enhver tvil at det var en rask reaksjon, og god og presis i forhold til de politiske beslutninger som da ble fattet raskt 18.-19. mars. Luftforsvaret gjorde en utrolig jobb over helgen 18.-21. mars. Hadde vi så spesielt mye blod på tennene og var ekstremt forvelent tidlig i operasjonen? Min vurdering er ikke det. Vi deltok og overlever til styrken først i USA, der et NATO uten forbehold eller caveat som vi har vært inne på. Dette betyr at styrkesjefen bruker styrken med de kapasiteter vi har, og utenfor styrkens størrelse med hensyn til antall oppdrag per dag. Vi hadde ingen reservasjoner til å begynne med i operasjonen i så henseende. Gradvis ble styrkesjefen klar over ferdighetsnivå og kvaliteten til det norske bidraget, inkludert vår prosess med hensyn til målprosessen på nasjonal linje. Til min mening er det da kanskje bra at en slik kapabel styrke blir brukt i stedet for mindre kapable spillere som var med. Luftforsvaret har siden 1999 og frem til i dag gjort det meste riktig med hensyn til utvikling av kampflyvåpenet, etter min mening. Fra en beskjeden rolle i Kosovo og operasjonene til full operativitet og deltakelse i Libya ligger det en rekke erfaringer. Vi har deltatt flere ganger i Afghanistan, øvd med de beste på Red Flag, inngått strategisk og taktisk samarbeid i European Participating Air Forces og i F-16 Multinational Fighter Program, utviklet gode deployeringsøvelser nasjonalt, for eksempel øvelse Nordavind og cross-border trening med svenske og finske fly. Tidlig ble Luftforsvars M2N-konsept utviklet, mobilt, modulært og nettverksbasert, som i tilpasset format kunne dra hvor som helst på kort tid. Dette konseptet lå i bunn også denne gangen, slik jeg oppfattet det. En styrkesjef som får en slik kvalitetsstyrke ser dette faktum raskt, og vet å utnytte det optimalt. Det skjedde også i disse operasjonene. FH moniterte bruken av styrken i forhold til vår eget mentale bilde av mulighetsrommet. Norske styrker har høy menneskelig og materiell kvalitet, og det er gjerne slik at de som får jobben gjort med høy kvalitet og presisjon blir brukt på nytt. Slik er det i alle sammenhenger. Jeg kan derfor være med på at vi viste vilje i alle ledd til å være fremoverlent, men det er fordi vi var under godt NATO-lederskap og at vi innehar en verdensledende profesjonalitet. Topp utstyr, godt trent og øvd, gode ledere og de riktige våpene og kapasitetene for oppdraget. Jeg mener at vi har et luftforsvar i verdensklasse, og vi kun gjorde det som vi er og var kapable til, uten å ta store risiko. Burde vi så hatt flere personell i Napoli for å være enda tyngre på målprosessen? Kanskje. Samtidig er det slik at NATO er basert på deling av oppgaver. Alle har ikke kapasitet til alt, men sammen kan vi gjøre jobben. Dette vil min påstand være er kjernen i innsatsforsvaret og smart defense. Påvirkning og innflytelse på operasjonell nivå. Norsk tenkning og innflytelse. Jeg har tidligere redegjort for vår rolle i forbindelse med deployeringer. Vi har lang erfaring med andre operasjoner i utlandet i flere tiår. Etter slutten på den kalde krigen fikk våre internasjonale styrkebidrag en stadig skarpere profil og i økende grad under NATO eller koalisjonskommando. Dette faktum skaper et behov for å ha et fremskutt ledelseapparat på vegne av sjef FH i teatret. Samtidig som vi opererer, som for eksempel i Afghanistan, har et stort antall stabsoffiserer både på sentralt operasjonelt nivå i Kabul og regionalt i regionskommandoen i nord. Dette oppsettet sikrer oss god innsikt, kontroll med og påvirkning på operasjonenes gang. Samtidig vil fremskutt ledelse ved nasjonal kontingentsjef ha mulighet for å stoppe operasjoner som ligger utenfor mandatet fra norske styresmakter, eller som strider mot styrkens innmeldte kapasitet. Dette i lag med god kommunikasjon mellom FOH og NCC gjør at sjef FOH sikrer seg god operasjonell innsikt og mulighet til å gi føringer til hva Norge mener og ønsker på ulike nivå i kommandokjeden. Vår deltakelse og påvirkning i OUP virket i prinsippet på samme måte, men med betydelige modifikasjoner og behov for alternative løsninger. Dette var en NATO-operasjon ledet fra NATO-territorium med en kommando- og ledelsesstruktur som ble hentet fra eksisterende NATO-styrkestruktur, i hovedsak fra Sydregionen.
Det ble ikke etablert nye strukturer som for eksempel i Afghanistan. Norge har svært få offiserer i sydregionen i NATO. Vi har derfor ingen norske offiserer som allerede satt i og som ble med inn i OUP eller KJOK 5 som var de sentrale nivåene i operasjonen. Vi måtte tilnærme oss med liaison-offiserer og Red Card Teams som ivaretok våre interesser. Dette får vi jo analysere videre etterpå, men det er altså ikke slik at du kan møte opp hos general Bouchard, dra frem det norske passet og si «Hei, jeg er norsk, jeg skal inn og bestemme her». Sånn virker ikke NATO. Norsk tenkning på strategisk nivå. Her kan jeg jo selvfølgelig kun uttale meg om det militærstrategiske nivået, så kan jeg spekulere litt i det politiske. Men jeg antar samtidig at den strategiske politiske tanken i Norge var å støtte og understreke betydningen av et lovlig fattet FN-vedtak. Dette er spesielt viktig for en småstat som Norge i forhold til prinsippet om responsibility to protect. Samtidig, hvis vi snur kartet 180 grader, så havner vi vel omtrent der vi er nå. Og det kan være slik at det norske nærområdeinitiativet imot NATO også kan ha spilt inn her. At vi har vist at vi er villige til å engasjere oss i sydregionen, for dette er altså på strandkanten til sydregionen, at det også vil hjelpe oss dersom noen skal komme på strandkanten i nordregionen. Og det kan vi altså ikke utelukke. Hvorvidt det er en norsk politisk strategi utover dette er vanskelig for meg å kommentere. Det ble i løpet av operasjonen klart at de deltagende nasjonene burde møtes på strategisk nivå for å diskutere utviklingen i operasjonen i Libya. Uformelt skjedde dette i ulike møter i flere hovedstader i Europa og i arabiske land, og med strategisk nivå her så er det militærstrategisk nivå. Og forsvarssjefen og med støtte fra FOH deltok i alle disse møtene. Det ble tidligere sagt at panikken var begynt å bre seg i Paris i juni-juli. Jeg tror det er riktig å hevde at når jeg var med forsvarssjefen til Paris i begynnelsen av mai, så var allerede usikkerheten begynt å spre seg. At dette gikk ikke akkurat som man hadde planlagt, og her måtte vi sette inn flere støt. Formelt fant det sted møter i politiske og militære fora i Brussel og Shape, som ga føringer til sjefen for OUP. Slik er det NATO-systemet fungerer. FOHs rolle i forhold til dette er jo å gi militærfaglig råd opp gjennom systemet, som kan være basis for politiske og militære myndigheter som deltar i disse møtene. Så litt tilbake til føringer. Hvilke føringer ga vi nå egentlig de som var der ute og gjorde jobben? Vi utstedte flere overordnede føringer til våre offiserer og styrker på det operasjonelle og taktiske nivået. Styring av styrkene våre liaisoner skjedde via direkte kontakt og skriftlige instrukser. Instruksene var ordre om deployering, som gikk ut 21. mars, som justerte økonomi og forsyning, som også hører med i bildet, samt at vi sendte ut en justering på forlengelseoppdrag med 4 fly og tilbaketrekning av 2 fly 27. juni. DETCO, og som også var norsk kontingentsjef, fikk sin egen instruks 20. mars, og vi utga instruks til norsk Red Card Holder 1. april. Vi ga også utføring for gjennomføring av luftoperasjoner til støtte for OUP i primo mai med justering av oppstempoet. Det øvrige styring skjedde fra FOH på direkte linje hemmelig telefon mellom meg i all hovedsak og liaison-offiser Red Card Holder med føring av hvilke innspill vi ville ha inn i systemet. Fokus var military objective, military necessity, distinction og proporsjonalitet i det vi gjorde. Videre så problematiserte vi rundt FN-resolusjon 1973. På hvilken måte kan man begrunne dette målet? Er det en trussel mot no-fly zone eller sivilbefolkningen i Libya? Hvilke rules of engagement kan man legge til grunn for angrepet? Er det i henhold til NEC sine target sets? Hva med etterretning? Er den god nok? Hva er godt nok? Kan vi stole på den? Er det annen informasjon som også er vesentlig? Og hva med tilgang på og evne til å skaffe oss nasjonal etterretning? Dette var alle spørsmål som vi spilte inn og tok hensyn til, spesielt når vi fikk de målene som utfordret vår nulltoleranse, altså fare for å ta livet av uskyldige. Ledelses- og beslutningsutfordringer.
Jeg hadde readback. Det vanskelig å ta viktige telefoner på telefon ifra bordet. Men det var det vi var nødt til å gjøre. Av og til hadde vi god tid, og vi fikk gode bilder. Det viktig å kjenne personellet godt, og vite hva de står for. Vi ønsket å ha en god mediehåndtering. Vi ønsket tidlig å være veldig åpne for å søke en god forankring i det norske folk på hva vi egentlig holdt på med. Denne muligheten fikk vi ikke før 9. juni, både av operative hensyn og sikkerhet til egne personell spesielt. Og vi ga ut en justering av oppdraget fordi vi holdt på spesielt å slite ut 35-skvadronen totalt. De var nesten ikke i stand til å fly mer når vi dro tilbake trottelen litt og gikk fra 8 mission om dagen til 4. Totalt så fløy vi altså 2820 flytimer på 4 måneder. Vi sleit ut 15 F-16-skrog. Og så det dette med sårbarhet i ledelse. Det klart, det ikke bra at i FOHs toppledelse så henger det på NK som tilfeldigvis en luftoffiser. De andre enten sjømann eller herreoffiserer, eller i dette tilfellet to herreoffiserer og meg som lyseblå NK. Det blir vanskelig, og det gir oss en veldig sårbarhet. Det ting vi må se på i ettertid. Dette jo også en av grunnene til at FOH peker på nødvendigheten av å opprette en nasjonal luftoperasjonssenter på FOH for å bli mye mer robust i håndtering av denne type incidenter. Med et så stort militært og politisk fallhøyde som bakteppe. Var vi sentrale i å utvide operasjonene i Libya? Dette påstander og spekulasjoner som til del synes å leve i ettertid av oppdraget. Som jeg har redegjort for, så hadde Norge og FOH et foroverlent og positiv holdning til det å dele byrden og ta ansvar i operasjonene. Norge hadde ingen forbehold i operasjonene når vi overførte kommando til USA, kontroll, rettere sagt, til USA og NATO. Vi satte derfor raskt gjennom vår kompetanse standard for hva som var og ikke var mulig. Var det mulig, forsvarlig, militærfornuftig, proporsjonalt og i henhold til engasjementsreglene, folkerettslig og innenfor FN-mandatets fullmakter, så var vi i full stand til å levere ildkraft med riktig, men avmålt virkning. Dette gjorde vi altså 588 ganger. Dette vil jeg ikke beskrive som utvidelse av operasjonene, ei heller flytting av grenser i krigføring fra luften eller overdreven risikabelt. Det satte derimot standard for hva som mulig og forsvarlig med godt utstyr, godt trente mannskaper og et edruelig ledelsesapparat. Med den hensikt å stoppe en statsleders evne og vilje til å angripe egen befolkning. Norges innretning var som sagt etter FN-resolusjoner med fokus på å redusere Gaddafis evne og vilje til å angripe egen befolkning. Tabellen over viser engasjerte mål, og det understreker dette. Med rødt ser dere to helt klare målkategorier som faller innenfor dette. 362 bomber, 61% av innsatsen gikk på akkurat dette, svekking av evne og vilje. Norge utførte totalt ca. 10% av oppdragene i den perioden operasjonen over Libya pågikk. Jeg vil derfor igjen konkludere med at vår operasjonelle og strategiske tenkning og føringer på ingen måte var med å skyve grensen for hva NATO eller Norge var villige til å gjøre, eller tok risiko utover det vi var vel kapable til å gjennomføre. Men vi tok del i operasjoner mot en del vanskelige mål, det skal innrømmes. Disse målene var avgjørende med hensyn til å engasjere dersom Gaddafis evne og vilje til overgrep mot egen befolkning skulle svekkes og etter hvert opphøre. Dette er å ta prinsippen om responsibility to protect på alvor. Hvorfor gikk det så bra? Sett i lys av gjennomføringen av operasjonen er det tid for å gjøre seg noen refleksjoner. Norge var fremoverlent, ja. Vi hadde ingen politisk føring om at vi ikke skulle være fremoverlent, heller tvert imot. Her skulle Norge ta sitt ansvar. Vi hadde ingen caveat, og vi viste både politisk og militær evne og vilje til å ta dette ansvaret, og de byrdene i forhold til intensjonene i FN-resolusjon 1970 og 73. Oppdraget fra norske politiske og militærstrategiske nivå var ikke til å misforstå. Norge skulle ta sitt ansvar som medlem av FN, ta ansvar for å beskytte sivilbefolkningen i Libya mot sin egen leder. Militært har vi vist at vi verdensledende i alle ledd,
har moderne utstyr, våpen egnet for oppdraget, godt øvd og trent konsept, og har et trent konsept, menneskelig så vel som materielt og ledelsesmessig. Det vi ikke var så gode på var evnen til å fremskaffe egen nasjonal etterretning i forhold til de mål som ble presentert oss. Her må vi bli bedre. Luftetterretning må satses på. Vi må forsterke vår permanente representasjon på seniornivå i NATOs ulike komponentkommandoer, slik at norske offisere kan delta i planlegging og utførelse av operasjoner i NATOs regi. Her tenker jeg på nivået fra oberst kommandør og oppover. Det er vanskelig å få innpass i prosessene etter at operasjonen har startet. Evnen til å ha nødvendige støttefunksjoner og kunne drive innsamlingsoperasjoner før målengasjement må forsterkes både nasjonalt og i NATO. FH må bli mer robust i utførelse av kontroll over norske styrker i utenlandsoperasjoner, spesielt i denne type høyintensitetsoperasjoner med, som sagt, betydelig militær og politisk fallhøyde som bakteppe. Summa summarum. Dette var en suksess som har gitt oss en bekreftelse på at Norge har satset riktig i sin oppbygging av innsatsforsvaret. Et begrep som faktisk først ble introdusert av Luftforsvaret. Samtidig som vi har lært mye som vi skal ta med oss videre for å bli enda bedre i alle ledd. Militært og trolig politisk har Norges anseelse i alliansen økt langt mer enn vi kanskje selv innser. Takk for oppmerksomheten.